på tur. Flaske dop. Flaske dop på tur. Prøve oss på det prosjektet vi startet på i januar. En natt ut hver måned i et år. For å prøve, og for å få med oss alt det som fjellet har å tilby. Både på vinter og vår og høst og sommer. Ja, det artig å prøve å gå ut litt på en tid som kanskje ikke alle sammen bruker fjellet også. Ikke så alle mange i hvert fall. Og bare høre og kjenne på hvor stilt og fint det er. Bare sitte ned med bålet og kose seg, sånn som vi gjør nå. Og vi er jo da, vi er så heldige at vi har fått tillatelse fra hverdagsbruket til å sette opp en gapahuk. Så det har vi arbeidet med i dag da. Og den har vi tenkt å bruke gjennom hele året. Vi håper den står neste gang når vi kommer hit også. Ingen garanti for det. Det ingen garanti, nei. Nei, det å bevære da. Så helst ikke så langt unna folk og fe, men. Nei. Helt spesifikt for noe ikke å være for episode 12, kanskje. Og mange kjenner sikkert fort igjen hvor vi er. Det er nok ganske godt brukt vatten, egentlig. Jeg tror det er oss til å feske litt, både på isen og sommeren. Og kanskje få høre noe rypspill eller orrfuglspill til våren. Og bare oppleve alt det som naturen har å by på. Det er sikkert kaldt og bløtt noen gang. Og mye fine dager. Så nå i dag nå, så er jeg sikkert en 10-12 minus akkurat nå. Og det er 7. november. Og det er en 10 cm med stålis på vattnet. Det er med land i hvert fall. Et stykke utover. Ja. Tror vi ikke å bevege oss utpå. Det er ganske bra marktrykk. Så jeg er skeptisk på langt utpå, men vi kunne ha hatt med isbår og fesker i dag, altså. Det kunne jeg gjort det. Men det blir neste gang. Fokuset da, og uansett å få opp gapahuken, og, ja. Og det er noenlunde ferdig i hvert fall. Da skal vi bare sitte i resten og finne og kose oss med bålet, og helle litt ved, og drikke litt kaffe. Det er faktisk bare kaffe. Det er hele gangen som ble det. Ja. Det er greit å ta med ro første gangen. Ja, det er det. Det var noe så heldig at vi tog opp en tiur når vi gikk opp. Ja. Vi satt i topp. Og rypsteggen skraklet nå bakom at den holdt på med gapahuken. Og det er jo litt sporsnø, så det er både horrespor og rypspor og mer til. Så det er vi gleder oss. Det skal bli et fint år. Herlig år. Herlig år. Rett og slett. Vi har tatt opp i sendingene. Det ble så inni i natt. En fin dag, men det ble så. Og i sendingene revna og mer til, så reseversket er stått, så det blir å ta med seg nye i sendingene neste gang. Det blir litt annerledes. Sånn, Kjespen!
Espen er kald. Nå skal vi gå hjem. Det er fint å rydde oss for de da.